Ja, min rolle relativt enkel, i alle fall i første omgang. De to debattantene er blitt samlet seg imellom at de skal ha et innlegg på 15-20 minutter. Lenger enn 20 minutter får de ikke. Og etter det så blir det debatt eller ordskifte, samtale disse to imellom. Og vi vil da ta inn salen etter hvert med spørsmål og kommentarer. Og også innlegg. Da har vi i god demokratisk ånd kastet mynt og krone om hvem som skal være førstemann ut, og valget falt på Rødner, og da når Rødner er først, så er Willoch nummer to. Så da Rødner, vær så god, og jeg ber om at du 15-20 minutter er greit, ikke sant? Takk skal du ha. Hvis du gir meg et lite hint når vi passerer sånn 17-18 minutter, så er det fint. Jeg skal forsøke å holde klokka her. Kjære venner, god kveld. Takk for at jeg har fått lov å komme hit. Dette er en evigvarende debatt, og jeg håper nær sagt at det skal den være, for så lenge debatten er, så må det bety at vi har et land som heter Israel. Jeg har tenkt først å si litt om konfliktens bakgrunn, og det blir i hurtigtogsfart. Jeg mener at her har vi ikke rett mot urett, men det er rett mot rett. Og når jeg sier at jeg er med Israel for fred, så betyr det ikke at jeg er imot arabere, at jeg er mot palestinere. Jeg ønsker dem alt vel, og jeg ønsker inderlig at vi skal få en rettferdig fred også for palestinerne. For der kan vi i hvert fall i prinsippet, og der er det jo godt å være, Kåre Willoch og jeg møtes, nemlig at uten at det blir en rettferdig fred for palestinerne, så kan vi heller ikke forvente at det blir en skikkelig og varig fred for Israel. Problemet er hvordan finner frem til den freden. Litt om historisk bakgrunn, fordi at dette ofte blir også en kamp om historie. Palestinerne i dag er palestinere fordi de tilfeldigvis oppholdt seg i området på et eller annet tidspunkt i den nærmeste historiske fortid. Dette er et område hvor det alltid har vært mye bevegelser inn og ut av befolkninger. Men det er et faktum at landet lå tilnærmelsesvis tomt og øde mot slutten av 1800-tallet. I et område hvor det i dag er 7, 8, 9 millioner, man er ikke helt sikre på hvor mange, var det den gangen godt under 200 000 mennesker. Men tiltrukket av jødisk innvandring som skapte økonomisk grobunn, så ble også arabiske naboer trukket til dette landområdet. Det karakteristiske for den arabiske tilstedeværelsen i det som blir kalt Midtøsten, Palestina, Israel, kall det hva dere vil, det er ikke at de bor der fordi de har lange tradisjoner og røtter i jordsmonnet, men fordi de tilfeldigvis var der da vi kom ut på 1900-tallet. I motsetning til den jødiske befolkning, som har en lang og dyp følelsesmessig tilknytning, og samtidig et enormt behov. Den religiøse tilknytningen blir ofte nevnt i negativ forstand, på den måten at man kan ikke ha rett til en stat på grunn av noe som står i en gammel bok. Selv om Jerusalem altså er nevnt nesten 1000 ganger i den jødiske Bibelen, og ikke en gang i Koranen. Poenget ved dette blir altså ofte forvansket. Det er ikke slik at jødene har rett til landet bare fordi det er lovet av dem, av deres Gud, i en gammel bok. Men fordi dette har skapt og opprettholdt varige følelsesmessige bånd til landet like til i dag. Om jeg glemmer deg, Jerusalem, da glemmer jeg min høyre hånd. Og det igjen har ført til en kontinuerlig jødisk bosetning og innvandring opp gjennom årtusene. På tross av at landet var utarmet, ofte på tross av at det var andre som aktivt forsøkte å holde dem ute, alt fra romere til senere ottomanene, og delvis også engelskmennene under mandatperioden.
Det skapte altså grobunn for dannelsen av en jødisk befolkningsgruppe i Midtøsten, og på grunn av antisemitismen i Europa så var behovet efter hvert påtrengende. Den ble ikke noe mindre påtrengende, vi bare visste det ikke her i Europa, på grunn av den måten den jødiske befolkningen levde i de arabiske landene. Og det var en antisemitisme som var sterk og gjennomgripende, ikke minst hos lederskiktet i den arabiske befolkningen under det britiske Palestina-mandatet, med den såkalte stormiftien av Jerusalem, Chaim Amin al-Husseini, som den fremste talsmann. Vi kjenner alle fra da han hilste på Hitler i Berlin i var 1943, og hans tilhengeres dannelse av en gruppe innen SS. Det førte til at vi har hatt en befolkningsutveksling i dette landområdet, og at det faktisk er flere jøder som har flyktet fra arabiske land til det som i dag er Israel, enn det har flyktet arabere den andre veien. Det blir ofte glemt, og hvorfor blir det glemt? Jo, fordi Israel, skråstrek jødene, tok seg av sine. Så de ble ikke, som det heter så fint, noe problem. Men det var et kjempeproblem for dem som skulle løse det da de kom. Og grunnen til at de ble så snakket så lite om det av de israelske lederne, kanskje først og fremst av Golda Meir, var deres store skam over at de ikke greide å ta seg av sine egne sånn som de syntes de skulle, og at de måtte leve, disse flyktningene måtte leve i teltleire ikke bare over en vinter, men noen over både to og tre vintre. Men efter hvert så fikk de et sted å bo. I motsetning til de arabiske statene, som sørget for at flyktningene ble holdt i flyktningeleire, og at de sannelig ikke skulle slutte å være flyktninger, de skulle brukes for å utslette staten Israel. Det var det uttalte siktemål. Og det er jo slik at det fremdeles til denne dag er forbudt for de arabiske statene, i henhold til en avtale innen den arabiske liga, å gi statsborgerskap til palestinske flyktninger. Jeg tror at en av hovedgrunnene til problemet slik vi ser i dag, er nettopp den regelen. Og jeg synes det er ganske enkelt ufattelig at verdenssamfunnet har latt dette få lov å holde på med en helt spesiell flyktningestatus i generasjoner. En form for flyktningestatus som ikke er for noen annen flyktninggruppe i verden. Det som er så trist er at dette som kunne vært løst veldig lett i forhold til andre flyktningeproblemer, det er blitt holdt varig, mens andre flyktningeproblemer, det får man da efterhvert løst på, nettopp fordi at det er noen som bevisst vil holde dem som flyktninger. Det bør påtales. Og så har vi da den situasjonen at Palestina, hva var det? Palestina-mandatet, det vet vi, husker vi kanskje, det var inkluderte, ikke bare det som i dag er Israel, Vestbredden, Gazastripen, litt av Golanhøydene. Det inkluderte også hele det som i dag er Jordan, tidligere også kalt Transjordan. Palestinamandatet under engelskmennene, under britene, var på 120 000 kvadratkilometer. I 1921 var det at daværende marineminister Winston Churchill med pennestrøk skilte ut Transjordan som egen stat. Det utgjorde da 93 000 kvadratkilometer, og vi fikk den første palestinske staten. Palestinsk, hvorfor? Jo, fordi 70% av befolkningen der er palestinsk.